Er du utdannet lærer eller barnehagelærer? Nå har vi ledige stillinger i oppvekst for nytt barnehage og skoleår i august. Sektor for oppvekst driver et aktivt utviklingsarbeid på flere plan. For kommende barnehageår skal vi blant annet ha ekstra fokus på språkutvikling i barnehagen. Det legger grunnlegget for å bli god til å lese på skolen og senere i livet. Vi ser etter de som er tydelig og trygg i voksenrollen, er god på samspill både mellom barn og kollegaer. Og er kreativ, inkluderende og har et godt humør. Du vil få ansvar og støtte i et arbeidsmiljø med høy trivsel og mulighet for faglig utvikling. Les gjerne mer om skolene våre og de kommunale barnehagene på nettsida til Herøy kommune. Der finner du oversikt over de ledige stillingene. Søk innen 5. mars!